Hallaien, og velkommen til Vanja Strikk. I denne videoen skal jeg vise dere hvordan dere skal gjøre raglanfellingen til dette designet som ligger foran meg. Det er en genser som heter Noko Heilt Anna. Selve genseren, altså hele bolen og armene, er strikket i en type diamantstruktur, hvor man løfter tråder for å lage denne strukturen. Dere som strikker eller har strikket denne genseren, dere kjenner til denne strukturen ganske godt nå, og derfor så sier jeg ikke noe mer om den. Det finnes en egen video for hvordan du strikker denne strukturen. Men jeg har altså kommet til raglanfellingen, og jeg har laget ganske mange prøvelapper for at den skal bli pen. Jeg ønsker at den skal være symmetrisk om raglanen, altså speilvendt da, på begge sider av selve fellingen. Og jeg ønsker at den skal bevare uttrykket sitt med denne diamantstrukturen på penest mulig måte. Tidligere har jeg vist hvordan man kan øke under ermet, nettopp for å bevare strukturen på best mulig måte. Og jeg er opptatt av denne helheten også på bærestykket. Jeg har laget et diagram som viser fellingene, og det er det jeg skal vise nå. Selve mønsterrapporten går over 12 omganger. Nå skal jeg gå litt nærmere her, så du får diagrammet bedre. Selve mønsterrapporten går over 12 omganger. Første linje i diagrammet, den viser selve sammenstrikkingsomgangen, da, som er det første jeg skal vise når jeg begynner å ta frem strikketøyet her etterpå. Og så foregår da fellingene foregår på hver sin side av en midtmaske som vi skal lage i hver av de fire skjøtene i raglanen. Men som sagt, mønsterrapporten den går over 12 omganger, men egentlig for selve fellingens del så er det bare de 6 første omgangene som gjentas. For fellingene, altså du har første og andre felling, og felling nummer 3 og 4, de er egentlig lik felling nummer 1 og 2. Hva gjelder antall masker på hver side av denne merkemasken da, som er markert med en M her. Jeg skal guide dere gjennom det, og så håper jeg at dere får det til. Jeg vil tro jeg har trua. Jeg kan også si det, for der ser jeg at mange spør om i strikkegrupper og sånt, i sosiale medier. Hva gjør man med disse, hva betyr disse feltene her? Hos meg så er de sånn lys aprikosfarge. Og i symbolforklaringene så står det at det er masker som blir borte på grunn av fellinger. Fordi at når vi feller en maske, så blir det jo borte, det er jo det fellingen er. Men på grunn av at vi lager mønstre som kvadratiske ruter, så er det umulig å bare fjerne dem etter hvert, så vi må sette dem inn som en type symbol da. Her lys-oransje, for å vise at de ikke lenger er en del av de maskene som vi har på pinnen. Første linje hvor det står sammenstrekking, der står det at jeg skal ha en mønstermaske, og så skal jeg ha 2 rettmasker etter den, og en vriddrett, deretter 3 rett, og en vriddrett, 3 rett, en vriddrett, og så videre. Og så har jeg laget en rød sånn gjentaramme her, fordi at det er mønsterrapporten på 12 masker, altså en halv diamant og en halv diamant til. Det er det som gjentas i høyden. Og så gjentar vi dette her bortover omgangen, til vi nærmer oss neste merkemaske. Og så gjør vi denne fellingen på nytt igjen her. Og det her står også forklart i teksten til designet Noko Heilt Anna. Så jeg begynner. Da står det i oppskriften at jeg skal begynne med å legge opp en ny maske, som da vil være første merkemaske, og da er starten av omgangen. Og da gjør jeg det. Jeg har her i denne størrelsen så har jeg satt av 11 masker til ermehull. Dette er venstre ermehull når jeg har genseren på kroppen. Det betyr at maskene som står på høyre pinne, det er bakstykket, og maskene som står på venstre pinne, det er forstykket mitt. Og imellom der skal jeg nå ha et erme. Skal jeg bare gjøre litt klart.
klart her. Du litt rotete med de vaskeveierne. Men jeg finner fram ærmet mitt, som har tilsvarende antall masker da, satt av under ærmet selvfølgelig. Og det jeg også sjekker, det må jeg si nå, selv om det står i oppskriften, det jeg også skal sjekke nå før jeg begynner denne raglan eller sammenstrikkingen, det er at strikketøyet ser likt ut i alle ender. Så ser du nøye her sånn, så ser du at nærmest ærmehullet så har jeg en hektemaske, og så har jeg to rettmasker. Det skal du også være på andre siden av ærmehullet, ikke sant? En hektemaske og to rettmasker inn mot ærmehullet. Det skal det være over det andre ærmehullet i andre siden av bolen, og det skal være det på begge ærmene. Altså en, nå er jeg på ærmet, en hektemaske og to rettmasker inn mot ærmehullet, og på andre siden en hektemaske og to rettmasker. Og har du ikke det, da har du ikke gjort det som står i oppskriften. Så enkelt er det, og det må du gjøre for at det skal bli riktig. Har du ikke disse endemaskene da, før ærmehullet, er ikke de riktige, så blir ikke denne raglanfellingen slik den ment å være fra min side i hvert fall. Så kan det jo tenkes at du finner på noe annet gøy. Det er du hjertelig velkommen til å gjøre. Men da må du ikke komme til meg og klage og si at det ikke stemmer. For det stemmer hvis du har gjort jobben som du skal gjøre. Ok, det står i oppskriften at jeg skal starte med å legge opp en maske. Da lager jeg bare en ny maske i starten av omgangen. Jeg setter den inn. I og med at jeg har laget den nå, så har jeg på en måte allerede strikket den. Og så skal jeg strikke maskene over venstre ærme. Skal jeg strikke etter diagrammet. Nå blir det litt rotete her å ha diagram og strikketøy og alt i samme bilde. Så jeg gjør, nå kjenner jeg jo denne strukturen godt, men altså lagt opp den ene masken, første masken på omgangen min. Og så skal jeg strikke strukturen som da sa at jeg skulle strikke to rett. To rett, og så en vridd rett. Jeg strikker alltid en vridd rett over hektemaskene. Så nå er jeg jo da på en omgang 6, eller en omgang 12 i den mønsterrapporten. Jeg har skrevet inn disse tallene. Jeg kaller dem rad når jeg snakker om diagrammet, men selve strikketøyet så snakker jeg jo om omganger selvfølgelig, men i et diagram så kan det være innenfor å snakke om rader. Så jeg har nummerert disse radene med forskyvningene som blir etter hvert som vi feller. Så nå skal jeg bare strikke over til neste skjøt. Jeg kunne ha satt inn en maskemarkør her, men jeg gjør det når jeg kommer til slutt. Når jeg har strikket rundt på hele bærestykket. Gjort ferdig hele sammenstrikkingen. Nå trenger jo ikke du å se så innmari nøye på hvordan jeg strikker rettmasker og vridd rett, altså i bakre løkke. Men det er det jeg gjør over disse maskene da, som står igjen. På venstre ærme. Og så skal jeg vise hvordan det blir når vi kommer til første skjøt. Det som er fint da, det er at når jeg kommer til første eller neste skjøt mellom venstre ærme og forstykket, og det jeg gjør der, det er likt det du skal gjøre på skjøt som da gir merkemaske nummer 3 mellom forstykke og høyre ærme, og mellom den skjøten mellom høyre ærme og bakstykke, altså 4 skjøter da, og det er der fellingen foregår. Så jeg må vri masken, ikke vri, jeg må bare dandere maskene mine litt rundt på omgangen her. Litt utakknemlig å ha så mye strikkarbeid i videoruta, ser jeg, men det er som det er. Nærmer meg slutten på omgangen, eller pinnen, som jeg hadde med restmaskene på ærmet. Fjerne den blå tråden her, den er i veien, synes jeg.
visuelt. Sånn, skal vi se, tre rett her, og som jeg viste dere i sted, jeg har en hektemaske som strykkes vridrett, og jeg har to rettmasker, akkurat slik det skal være. Og nå legger jeg gjerne inn en merketråd. Jeg tror jeg har skrevet i oppskriften at du kan ta en runde og gjøre det etterpå, men jeg legger inn en merketråd nå før jeg lager en ny merkemaske. Dette blir merkemaske nummer to. Merkemaske nummer en, det er den første vi la opp. Jeg lager altså en ny til nå, som er merkemaske nummer to. Og så begynner jeg å strikke mønstret på bolen. Og når det da står i oppskriften at mønstret om raglanden blir symmetrisk, eller også speilvendt, så er det fordi at inn mot denne merkemasken, så er det likt. Du kan se på merkemasken som et speil, egentlig. Som om du setter om et speil der, så vil du se at det er likt mønster på begge sider av dette speilet. Jeg skal ikke strikke alle maskene nå på forstykket, og jeg skal ikke strikke hele bolen, for det er jo noen masker. Men bare sånn for at dere ser hvordan det blir altså. I skjøten, her er ermet mitt på høyre side, og så har jeg strikket denne strukturen da, med vridde rettmasker fram mot den nye merkemasken som jeg har lagt opp, og så skal jeg strikke resten ut omgangen. Jeg gjør det, og så ses vi snart igjen når jeg kommer til neste omgang. Nå er jeg tilbake. Jeg har strikket altså over venstre erme, lagt inn en maskemarkør ved M2, strikket forstykket, lagt inn en maskemarkør ved M3, altså merkemaske 3, og jeg har strikket over høyre erme, lagt inn en maskemarkør, og jeg har strikket over bakstykket. Maskemarkørene har jeg lagt inn før den nye masken som jeg legger opp, altså selve merkemasken i disse fire skjøtene. Jeg gikk også tilbake, for jeg burde ha lagt inn en maskemarkør med en gang i stad, så jeg gikk tilbake og gjorde det. Og den maskemarkøren, den er litt sånn spesiell. Jeg har fått den av en venninne som har laget den i sølv. Og den markerer begynnelsen på omgangen min, og så la jeg de andre maskemarkørene være noe annet. Hvis du ikke har maskemarkører, eller ikke liker å bruke dem, så lag en løkke av noe annet garn, altså en garn med en kontrastfarge eller noe sånt nå. Disse maskemarkørene er her fordi at når jeg kommer til det punktet, så løfter jeg den over, så jeg liksom hele tiden har kontroll på hvor denne merkemasken er, da, sånn at jeg husker å felle der når jeg skal felle til raglan. Jeg nærmer meg da slutten på omgangen. Jeg skal gå litt tettere på. Og jeg skal ha en rettmaske her, og så kommer det en hektemaske som jeg strikker vridd rett, slik jeg har gjort på hele omgangen. Men dette her er jo en struktur med tverrtråder som vanligvis går over tre masker, og så er det en omgang med vanlig rettmasker imellom, og så kommer det en tråd til på omgangen etter, og så kommer det enda en omgang med rettmasker, og så kommer det da det jeg kaller for en hekteomgang, hvor disse to trådene hektes opp. Og når vi kommer til raglanden, så vil vi oppleve at for at dette her skal bli riktig, så må vi gå litt bort fra selve mønstret, og så må den tråden gå over fem masker på enkelte omganger. Det har jeg tegnet inn da, selvfølgelig, i diagrammet. Så hvis du ser her nå, hvor vi er på den første raden i den mønsterrapporten som skal gjentas, så ser du at jeg har tegnet inn da, en tverrtråd over fem masker, hvor den midterste av disse, det er merkemasken. Og jeg er nå på merkemaske nummer én, men det vil bli likt ved alle fire skjøtene. Så jeg ser at her er det en forskyvning da, på to masker. Du ser det utspringet her på den første raden. Det betyr altså at mønstret skal startes to masker før. Så skal tråden gå over fem masker. Jeg skal strikke én rett, og deretter skal tråden gå over tre masker
De maskene bare løftes av uten å strikkes, med tråden foran arbeidet. Og så kommer det en rett på hver fjerde maske. Så jeg gjør som det står. Jeg har tegnet inn forskyvningen på dette diagrammet. Det var umulig å tegne det inn, eller i hvert fall veldig lite pedagogisk riktig å tegne det inn på ermeøkningene. Men her på fellingene så var det et mindre diagram å forholde seg til, så det lar seg gjøre. Så jeg legger altså tråden foran arbeidet. Jeg kan godt ta den helt bort, så du ser helt konkret hva jeg gjør. Jeg tar de to siste maskene på omgangen, løfter dem over på høyre pinne. Maskemarkøren min skifter aldri plass, selv om mønstret forskyves. Den er alltid rett foran merkemasken. Dette er merkemaske 1, den jeg har på venstre pinne nå. Den som jeg begynte med i sted, som jeg la opp. Og så tar jeg en, to til. Så totalt tre der, og da kommer jeg til en ny hektemaske igjen. Og den skal jeg strikke. Så nå går altså den tråden, henger over fem masker i skjøten. Videre er mønstret, slik jeg forklarte, tre masker som løftes over på høyre pinne med tråden foran arbeidet, og strikk den fjerde. Og dere som har kommet så langt at dere er på raglanfellingen, dere trenger ikke noe veldig nøye visning av hvordan jeg gjør denne strukturen. Jeg må fortsatt passe på å strekke ut maskene for å bevare riktig strikkefasthet gjennom hele arbeidet. Så nå skal jeg strikke bort til merkemaske 2 og bare få bekrefte for dere at det blir likt der som det gjør ved begynnelsen av omgangen. Det er altså på den første av disse trådene i, håper å si, hver halvrapport da, faktisk. Det er bare mange masker på omgangen nå, så her må det bare være forsiktig og flytte dem rundt og unngå at vaieren løsner fra pinnen, og det er mye å passe på. Men altså i den første tverretråden, eller det er jo ikke en tverretråd, for den er jo ikke mellom to masker, men den første tråden som ligger foran i hver halvrapport, den går over fem masker. Så går den andre over tre masker, og så skal vi hekte disse opp i merkemasken da, i skjøtene. Og det blir så fin! Det blir veldig fin raglan, synes jeg. Jeg har lov til å si det, selv om det er mitt eget arbeid. Jeg synes jeg løste den fint da. Well done! Sånn, nå har jeg kommet til to masker før merketråden. Jeg satt inn maskemarkøren min før den masken, ikke merketråden, før merkemasken. Jeg satt inn maskemarkøren før jeg la opp den nye masken. Så nok en gang altså, jeg lar tråden gå foran fem masker. En, to, flytter maskemarkøren over. Og merkemasken, den er ikke strikket ennå, den er bare en løkk. Foreløpig. Jeg har ikke kommet så langt at jeg har strikket den. Og så de to neste, totalt fem. Og så strikker jeg hektemasken på andre siden. Og så fortsetter mønstret som før. Med tre over og en rett. Sånn og rett. Og så gjentar jeg det ved de to neste merkemaskene. På neste omgang, der skal det felles inn mot merkemasken. Så nå skal jeg strikke ut denne omgangen, og så kommer jeg tilbake igjen for å vise den fellingen. Jipp, da var jeg tilbake igjen. Jeg har strikket rundt omgangen, og jeg har avsluttet slik diagrammet viser,
med en tråd som går over tre masker, og en rett over denne vriddrett på forrige maske og hekte maske på omgangen før. I diagrammet så skal vi se, skal jeg komme litt nærmere. I diagrammet så ser vi at neste omgang skal starte med en felling mot venstre, så skal jeg strikke merkemasken, og så skal jeg strikke en, eller lage en felling mot høyre. Og så er resten av omgangen her markert som hvite ruter, det er rett og slett bare vanlige rettmasker. Selvfølgelig med unntak av når vi kommer til raglanfellingene, de fire skjøtene, eller de tre andre skjøtene. Hvis vi ser på fellingene oppover i diagrammet, så kan vi se det at, det er jo to halvdeler, ikke sant? Det er en halv diamant her og en halv diamant her, altså omgang 1-6 og 7-12. De utgjør hver sin halvdel av en diamant, da, hvis du kan kalle det det. Fellingene, de skjer i begge disse halvdelene, så skjer første felling skjer mellom disse to tverrtrådene, altså på en omgang med bare rettmasker. Og den andre fellingen i halvrapporten, den skjer på en hekteomgang, der hvor vi hekter opp trådene. Ser du på den andre halvdelen her, ser du at den fellingene også her skjer på rettomgangen da, mellom disse to trådene. Og den andre fellingen skjer på en omgang med hektemasker. Så som jeg sa her i starten her, at de halvrapportene, de gjentas. Men jeg har tegnet inn 12 omganger, fordi at det er jo 12 omganger på resten av mønsterrapporten da. Ok, så nå skal jeg altså da lage en felling mot venstre. Og det gjør jeg, skal jeg gå litt lenger ut, synes det var litt for tett på her. Det gjør jeg ved at jeg tar de to neste maskene løs av, hver for seg, som om det skulle strikkes rett. Jeg setter dem tilbake igjen på venstre pinne, og strikker dem vridd rett sammen. Det er ikke det samme som at man strikker to vridd rett med en gang, for da blir nemlig den første masken her, den blir liggende vridd oppå den neste. Ved å gjøre det slik som jeg har skrevet i symbolforklaringene, så vil den øverste masken, den som legger seg oppå den som blir felt av, den vil fortsatt se vanlig ut og være åpen i nederst i halsen, da, for å kalle det det. Så vi tar først en maske løs av, som om den skulle strikkes rett, og så den neste på samme måte. Setter dem tilbake igjen, vridd inn på venstre pinne, og strikker dem vridd rett sammen. Og så strammer jeg tråden litt. Og da kommer jeg til maskemarkøren min, som jeg bare flytter rett over. Og merkemasken, den strikker jeg rett. Det er første gangen jeg strikker denne masken, for i sted så bare løftet jeg den over på forrige omgang. Og så kommer jeg til en felling hvor jeg skal felle mot høyre, og da strikker jeg de to maskene rett sammen. Da legger maske nummer to legger seg over den nærmest merkemasken. Så da blir den fellingen veldig lik på begge sider, altså den blir lik, de lener seg inn mot merkemasken. Så skal jeg nå strikke bort til neste skjøt, neste merkemaske, sånn at du ser at det jeg gjorde nå, det fungerer like bra der. Veldig pedagogisk video dette her, merker jeg. Det blir litt sånn, når det er mange videoklipp som skal limes sammen til én video, så er det lett at det blir litt surrete, men jeg prøver å holde tunga litt sånn rett i munnen for dere. Det jeg også er veldig hyppig på å vise, det er at du må strekke ut maskene. Jeg nevnte det i stad, men husk å gjøre det. Jeg er helt ram på særlig de omgangene med rettmasker og med hektemasker, og de omgangene med de vridde rettmaskene. Ikke så flink, kanskje, på de omgangene der hvor tråden legges foran og masken løftes av.
Men det viktig altså. Da blir det jevnt. Og ikke minst, her nevner jeg jo i den videoen hvor jeg viser strukturen på prøvelappen, ikke minst har du større mulighet. Hvis du strikker denne strukturen sånn som jeg strikker, så har du større mulighet til å treffe på strikkefastheten som jeg har i oppskriften. Ok, skal vi se, nærmer oss her. Og jeg, med vilje, så strekker jeg ikke ut maskene rett over en sånn hektemaske, for de her er litt sånn spesielle nok fra før av. Så jeg strekker ut når jeg er liksom midt over en tråd. Mye å tenke på. Da kan det jo være greit at noen har tenkt det før deg, og gir deg tipsene, i stedet for at du må tenke ut alt på egen hånd. Jeg nærmer meg maskemarkøren her, og det siste som skjer før maskemarkøren er at jeg strikker rett over hektemasken. Og så feller jeg mot venstre med å ta først den første masken rett løs av, som om den skulle strikkes rett, og så den andre tar jeg på samme vis, setter de to maskene tilbake igjen på venstre pinne og strikker dem vridd rett, altså i bakre løkke. Og så flytter jeg over maskemarkøren min, som ikke bytter plass. Her var den litt i veien, sånn. Strikker merkemasken, og feller mot høyre og strikker to rett sammen. Og så strekker jeg litt og justerer litt. Og så stikker jeg resten av omgangen. På neste omgang, tror jeg skal ta den, så slipper jeg å stoppe der og lage enda et klipp. Nå går jeg tilbake her til omgangens begynnelse. Og kan gå enda litt tettere på, kanskje. Her. Ved omgangens begynnelse nå, så vil jeg neste gang komme til en hektemaske. Og så skal tråden gå over masken før omgangens begynnelse. Den skal gå over merkemasken og en maske nummer to omgangen, altså over tre masker totalt, og så skal den festes igjen av denne tråden i hektemasken fra tidligere. Så nå er vi ferdig med, forrige gang ville jo tråden gå foran arbeidet, så gikk den over fem masker, mens når den er da på tråd nummer to, skal alltid bare gå over tre masker, for nå har det blitt to masker borte, de er felt av. Så jeg gjør det, og så strikker jeg den rad nummer 4 i mønsterrapporten, og så, eller i diagrammets mønsterrapport, og så kommer jeg tilbake igjen til deg når jeg skal felle igjen på hekteomgangen, på den femte raden i mønsterrapporten i diagrammet. Så vi ses om en liten stund igjen. Da nærmer jeg meg slutten på omgang nummer 4 i mønsterrapporten. Og det er jo da en omgang med bare rett masker overalt. Og så ser jeg nå at når jeg skal begynne på omgang 5, så vil den starte med en felling. Altså to masker skal bli til en, og dette her skjer før merkemasken, som her er en hektemaske. Jeg skal hekte opp de to trådene som jeg har lagt over maskene hittil. Og deretter så kommer det en felling mot høyre, og så fortsetter mønstret etter det. Da ser du også at på den femte omgangen her sånn, så må altså den omgangen må starte tidligere. Der blir det en forskyvning. Men når du har strikket dette mønstret en stund, så er du med på den. Da skjønner du hvordan det fungerer. Så maskemarkøren min ligger her borte. Før den så har jeg en rett maske, og jeg har en maske over det som var hektemaske tidligere. Og nå har jeg tre til nå da, tre rett til som jeg skal strikke før jeg kommer dit. Men det er altså når jeg kommer til denne som har vært en hektemaske her da tidligere, det er jo de to maskene, det er den og den neste som skal strikkes sammen på et vis da, for å felle en maske. Og det gjør jeg da ved å
Ta først masken av, løs av som om den skulle strikkes rett. Og så gjør jeg det samme med den neste. Setter dem tilbake igjen på venstre pinne. Og strikker dem uvridd rett, altså i bakre løkke. Jeg gjør det. Og så flytter jeg maskemarkøren min. Og så sa jeg at her er det en hektemaske nå. Nå blir merkemasken min, merkemaske nummer 1 her, det blir en hektemaske. Så nå stikker jeg pinnen under den første tråden og den andre tråden. Den første tråden går over 5 masker. Og den andre tråden så hadde jeg felt en maske på hver side av merkemasken på omgangen før. Så denne tråden går altså bare over 3 masker, så den litt kortere. Og så strikker jeg den neste masken og fører pinnen tilbake igjen. Strammer og justerer tråden litt og har da hektet opp de to maskene. Og så skal jeg strikke to rett sammen, slik jeg har vist tidligere, på den andre siden av merkemasken. Og videre da så skal jeg strikke en maske til, og så skal jeg hekte opp disse trådene i den midterste av de 3 som de er lagt over. Hekte opp, strikke 1, 2, 3, hekte opp trådene, stikke pinnen under, strikke en maske, føre pinnen tilbake igjen, og hekte dem opp på denne måten. Slik at jeg får dannet av denne diamantstrukturen da, som det blir. Dette her kjenner du til når du har kommet så langt at du ser denne videoen. Da har du strikket dette her mye allerede. Og så er det da sikkert noen som nå sitter og lurer på, ja, men hvorfor er det raglanfelling på bare hver tredje maske? Jeg går litt lenger ut der mens jeg strikker bort til neste maske, eller merkemaske. Skal vi se, her holdt jeg på å glemme å hekte opp trådene. Dere lurer nok på hvorfor disse raglanfellingene skjer på hver tredje omgang, i stedet for på hver annen omgang som det vanligvis er. Og det skal jeg forklare. Det er jo fordi at denne strukturen, den går over 12 omganger. Og på de 12 omgangene, så er 4 av omgangene, det er jo 2 halvrapporter her, men på 4 av omgangene, så løftes jo flesteparten av maskene. Og så bare legger man en tråd foran, så på 4 av de 12 omgangene, så strikkes nesten ingen av maskene. Og da er det litt drøyt å si at det arbeidet da vokser såpass mye i høyden, også på de omgangene, at det krever at man gjør raglanfellinger på hver annen omgang, for det gjør det ikke. Så når vi bare, når det er 1/3 av omgangene, altså 4 av 12, som egentlig ikke strikkes annet enn akkurat over disse her hektemaskene og sånt, så kan vi også gjøre, må vi også tenke sånn at fellingene skal gjøres mer sjelden. Derfor så feller vi bare på hver tredje. Eller vi feller på hver tredje omgang. Jeg håper det var en ålreit forklaring. Men jeg kommer nå til at jeg har hektet opp. Skal jeg gå tett på igjen? Enda litt etter det. Jeg har hektet opp. Og da kan vi se i diagrammet vårt hvordan det fungerer. Så jeg ser nå imot slutten da, ser på omgang 5 her. Og så ser jeg mot slutten av omgang 5. Der har jeg en hektemaske. Og så har jeg 1 rett. Og så kommer jeg jo da til fellingen igjen, som skal gjøres ved å ta maskene løs av og strikke dem vridd rett sammen. Så etter hektingen strikker jeg 1 rett. Nå er det 2 masker igjen før merkemasken min. Ta første maske løs av som om den skulle strikkes rett, og det samme med den andre masken. Sette dem vridd tilbake igjen på venstre pinne, og strikke dem vridd rett sammen. Og så flytter jeg over maskemarkøren, og så
er det tegnet inn et hektesymbol i merkemasken min. Så da hekter jeg opp de to trådene. Og så feller jeg ved å ha to rett sammen, ved å strikke to rett sammen etter merkemasken. Og så kommer det en maske til, og så skal jeg hekte opp igjen. Og så fortsetter strukturen slik jeg har strikket den tidligere, og slik jeg er kjent med. Og da tror nok jeg at jeg egentlig ikke trenger å vise så veldig mye mer. Jeg skal gå tilbake igjen til diagrammet mitt og forklare hvorfor. Fordi at på neste omgang nå, på sjette omgangen, der skal jeg jo strikke vridd rett over disse hektemaskene som jeg strikker på inneværende omgang. Eneste endringen i diagrammet her blir at det blir to rettmasker på hver side av merkemasken. To rettmasker der sånn, før det kommer en vridd rettmaske igjen. Så vanlig mønster bortover omgangen. Og når den omgangen der ferdig, og vi da begynner med å legge tråden foran igjen på neste omgang, så skal tråden gå over fem masker, og det er den samme situasjonen som vi hadde på første omgangen her nede. Så som sagt, når vi er tilbake igjen nå på omgang 7-12, så gjør vi akkurat det samme når det gjelder raglanfellingen, som vi gjør på omgang nummer 1-6. Og det er ikke noe mer hokus pokus, og hvis du synes det er vrient, så spoler du tilbake igjen og klikker deg inn på de delene av denne videoen som du trenger å se om igjen. Så det handler egentlig om å ta en titt på ditt eget strikketøy. Altså det er noe med det å matche kartet, da, som i dette tilfellet er diagrammet, og terrenget, som er selve strikketøyet ditt. Og så ser man at det blir fint. Jeg tenkte jeg skulle vise deg også hvordan det blir senest ut til slutt. Og det må jeg gjøre med litt sånn finesse, fordi at dette her er jo en mysteriestrikk som foregår nå, eller som ikke riktig ennå, men nå fra den rundt 22. september til den 8. oktober nå i 2023, så har jeg en mysteriestrikk der hvor det sitter mange hundre mennesker og strikker denne genseren, og de vet ikke hvordan den skal bli senest ut til slutt. Men denne instruksjonsvideoen, den lages jo for at de lettere skal forstå, men de skal ikke få lov til å se hele genseren likevel. Så nå skal jeg stoppe videoen litt, og så skal jeg legge fram en genser hvor raglanfellingen er gjort, slik at dere får se hvordan den blir, uten at dere får se resten av designet. Et lite øyeblikk. Sånn, nå klarer jeg det uten å røpe hva som skjer videre oppover etter raglanfellingen. Men her ser dere altså, her nede er det som var ermehull, det er masket sammen. Ermet går utover på høyre side her. Og opp i midten her sånn, så kan du se at trådene blir hektet opp over hverandre i raglanen her sånn, og den ene masken i midten, det er altså da den merkemasken da. Dette her er jo venstre erme og forstykke som jeg viser frem nå. Men altså her er disse trådene hektet opp, og det blir likt hver gang. Så for hver halve rapport så blir disse to trådene hektet opp, og det blir veldig symmetrisk og fint, synes jeg da. Men du skal ha masse lykke til med ditt eget prosjekt. Jeg tror at det skal gå helt fint, ja. Og så ses vi igjen. Hei så lenge!